Første sommeren trengte vi bare strøm til å lade mobiler og powerbanker. Da holdt det med et tur-solcellepanel. Men dette var for lite når man var flere som trengte mobillading samtidig, og til lading av jobb-PC. Så vi kjøpte et EcoFlow River solcellepanel. Det var 100 watt. Og nest etter den heimesnekre arbeidsbenken, så er EcoFlowen den tingen vi har hatt mest glede av. Den lader nesten alle verktøyene vi har brukt hittil. EcoFlowen lader dårlig overskyvær, og vi har måttet ty til aggregatet når det har vært overskyet i mer enn et par dager. Det har alltid vært planen at første byggetrinn på jordgammen skal være et energirom med solcellepanel. Vi laget fundamentet til energirommet i fjor. Nå gjenstår resten. Og det hastet litt. Vi hadde avtale med elektriker før fellesferien. Energirommet skulle bare ha ett vindu som vi hadde til overs fra byggeprosessen hjemme. Men når vi hadde fått opp reisverk og tak, så vi at energirommet ville bli et vesentlig oppgradert oppholdsrom med flere vinduer. Dermed bestilte vi vinduer fra Smøla-vindu. Vi krysser fingrene for at vi får en god pris når vi skal bestille vinduene til jordgamma. Det blir nok flere fasadeendringer før bygget er ferdigstilt. Kraftpakken med solcellepanel kjøpte vi av Chainpro i Trondheim. Den største utfordringen var å få batterier på 80 kilo ut av båten og 50 meter opp bratte humpe til bakke. Vi løste det med å feste det på undersiden av en stige og bære stien mellom oss opp til bratteste knekkene. Vi pakket ikke ut utstyret før alt var på øyen, og vi hadde tenkt å koble alt sammen. Så vi ble ganske frustrert da vi oppdaget at vi manglet skinnete solcellepanelene og diverse feste og kontakter og kabler. Men dette ble rettet opp igjen med kjempegod service hos Chainpro. Vi monterte elektronikken i et skap for AJ-produktet. Vi valgte kraftige 450 watts solcellepanel og en kombinasjon av parallell- og seriekobling av disse, og satte på en ekstra bryter for solcellepanelet. Ellers var det bare å følge koblingsskjemaet fra Chainpro.
Regulatoren gir strøm til batteriet. Sentralen her, den jobber vi midt på. Så skal vi slå på inverteren, og så får vi se om vi har 220 volt. Da lyser det grønt. Der kom det et lys. Han lader! Apropos god hjelp og service, så må vi særlig rose byggeren på Smøla og elektrikeren fra Elektronor som er hentet ut på øyen. Han monterte 220 volts-delen av anlegget, inklusiv egen kurs på veggen, som etter hvert blir bussen i jordgammen. På en Victron-app på mobilen har vi ved hjelp av Bluetooth oversikt over status på batteriet og lading og forbruk. If you have a Bluetooth-enabled device, such as a smart solar MPPT or BMV battery monitor, you'll likely be used to seeing your device in a list. Det var et høydepunkt å få fryseboks installert. Vi kan lett fylle denne fryseboksen med fisk i løpet av et par dager. Solcellene er så effektive at forbruket vårt nesten ikke synes i appen, selv i overskyet vær.